Seier 4-1 dag, eller? Hvordan oppsummerer du det her? Ja, det en del bra ting. Gledelig med 4 mål, da. Så det... Det positivt, og en del spillere som jeg synes positive. Og så har vi folk som trenger å trene, og heldigvis trenger tiden frem til seriestart. Ofkir debuterer her med scoring. Hva så du av han i dag? Lagspiller som vi trenger fremme. Han scorer, men han legger også inn når det riktig leggen. Så han en andre spiller som spiller for laget, og det liker jeg å si enn jeg trenger. Det var deilig å komme i gang. Litt innbyttepuls, men det var greit. Fin gjennomkjøring. Og scoring da? Ja, det bare bra. Jeg tar med seg litt, jeg trenger det, og bare tar med det inn i oppkjøringen. Så det blir bra, jeg gleder meg kjempe masse. Så deilig med seier også, da. Det smaker alltid godt. Hodetrening, Jan! Hodetrening er golvrør! Når Fagomo er på meg, så en eller annen gang kommer jeg til å score på hodet, og du gjorde jeg i dag, så ja, det var fantastisk. Om jeg fortsetter sånn her, så blir det en bra sesong for Stidig. For å si det sånn. På tide å åpne kontoen. Neida. Det var deilig å få skålt noen ordentlige innløpere. Det er jo godt.